Arid. Spiller nummer 9, Polstad Omar. Spiller nummer 5, Abdel El Mosaoudi. Spiller nummer 11, Fatmir Adem. Og spiller nummer 7, Ilyas El Hafedi. Så går vi til hjemmelaget. Spiller nummer 1, Jørgen Vik. Spiller nummer 90, Tobias Sjette. Spiller nummer 4, Fredrik Vist. Spiller nummer 20, Steffen Pedersen. Spiller nummer 9, Milos Vucenovic. Spiller nummer 66, Fredrik Alersen. Spiller nummer 93, Per Styve. Spiller nummer 44, Tom Erik Kristiansen. Spiller nummer 43, Morten Mathisen. Spiller nummer 3, Martin Berg Jonsen. Spiller nummer 6, Sondre Torstensen. Og spiller nummer 12, Jan Johansen. Og så vil være trenerne Simen Johansen og Ola Rysmo. Før vi går til Thank you.
Der går Grorud opp til 1-0. Det var så vanskelig å skåre. Målskårer nummer 8, Faisal Ahmed. Thank you.
Yeah.
Yeah.
Morten! Bra, Morten! Ja! Hed! Se, gutta! Kom igjen, gutta! Kom igjen, Sjarmtrollan! Thank you.
kort til spiller nummer 7 på Grorud, Ilias El Hafer. Haferi. Ja!